Alt som jeg vil se, at jeg må bare skjere ut i papp og velge. Det er det. Jeg har lukt Atlantikken som knutt sammen til vårt. Og en større folkemasse. Det finner det ikke noen løyere, og så det til. Nå, hva er vi nå? Og nå er vi hentet vi. Fjørte det vi mening, ditten datten. Hva er vi nå? Nå er det GLS. Ok, så det her vi færre. Det her det hender, og det cool av her. Jeg har slett ikke pjutikon. Jeg var nødt til å klippe alt det av. Alle som mannabondene, klippa det av. Det var snedet, da. Så jeg har bare en strong, han går inn i Bibelen, King James. Thou shalt translate the King James Bible, and your reward will be great. Det stod en høver medver, en åndje, eller var ikke, 2 meter og 34 høver inn i kammeren kommer, og sier at her midt om nattene. Jeg har meg bare skikkelse, så han ikke, men jeg sa hødde, han størst hødd, krullotar, djupa autoritæra rødd. Men jeg så han ikke, men jeg så bare kontoren til vårt, jeg meg han. Jeg visste akkurat hva han er i stedet, hvor stor han var, og alt det høyla. Og den samme medveren kom tverfer inn av, for inn av kammeren midt om nattene. Så han i dreime. Ta stod han også den samme sted. Han har ånder på å bære mer. Hva ikke skulle fære? Fær ikke om han her. Fær ikke om han her. Her kommer han ikke til å møte der. Ja. Og årene begynte jeg tøye, så kom en fra Sveis, jeg vet ikke med. Han som heter Nico. Han kom av vidt med. For det er. Og kvalitet fyrer han fra stedet, og så sier han, du kommer å være ser åndsamadler. Ser åndsamadler. Det var en leng åndsom fyrer til der, at gjøre det her. Og det er det vært. Almindelig. Åndsemes litt. Men er det verst? Ja. Jeg vet at jeg sier bare som så, ja, men Bibelen, han hever vi bare, vi skulle bare elske henne. Nei, men onkel må elske henne nok til å gjøre henne. Tar vi nå ikke hever til rødt. Jeg måtte elske henne nok til å gjøre meg selv han for henne. Og hvordan er 6,5 år? Og det er ikke livet enn. Hun kommer i år, og så skal den byttes ut. Ja. Og så er det til at man finner på Bibelen, så er det ankrer, feiler, ankstene. Jeg har funnet 2 her til. Pikkelutler, stavfeiler til vårt. Pikkelutler. Jeg har skrivet den her. 2 ting som er feiler. Hitt er sort ordøyling og forskjellt annet. Ja. Men til at man bare skriver og heimasynet gjør en lista som vekser, så hver som feiler finnast. Og så gjør jeg meg stempel, som er stemplet attast og søy og hver bibel. Er søy, eller feiler, eventuelt eller feiler suttjast og annet. Så kunne jeg fære inn her, og så kunne vi merke det ut i markene, hvis det er noen alvorlige feiler, men som sagt, det er ikke alvorlige feiler funnet enn. Jeg lyser alt Nye Testamentet i Jøknon. Og fra første Mosebøk fram til Dømerbøkene. Så gjør det vel til Brentinger. Ja. Ja. Og så forstender, ikke forstender han. Du elsker bare bøkene, du elsker ikke året.
Jo, så sannelig gjør det til. Ja, men du helder ikke året. Jo, så sannelig røyner til. Det røyner. Det skulle vi røyne. Det vil jeg håpe at du gjør det også. Vårt grunden hvor jeg må være. Grunden for hvor jeg må være så. Og som alle. Det skiljer vel. Nu altså. Separated under the work of the Lord. Sanctified. Halgaver herren. Så hvis jeg var knuttur at folk, så kunne Satan avvarska meg i 100 folk. Nei, jeg måtte halda det ute. Holdt her ute. Og til nekka som jeg vil bygge og bygge, og jeg bygge tungun hver morgen. Og så tog jeg, først. Og til altså, tver ut av trutjaferier, eller tjei ut av trutjaferier, 8 ut av trutjaferier, at jeg høyre med tøya at be herren halda teg vekk som ikke skulle avvarska meg. Og bare lette teg komme av min vei som ikke avvarska meg. Det var ikke. Tøy at heldur ikke folk kommet av min vei og har sagt, har ikke snakket mer mot det. Og det var sendt av Satan å gjøre det. Det var det. Det er ganske vidt av det selv. Nei, da har vi lengst siden avgjørs, vet du, hver en knytter rett. Knytter rett årene. Og så sier folk at de elsker ikke året. Til at de leiper av året, sier de. Nå, jeg leiper av forfalskinger av årene. Til at de elsker det sanne. Det er sanne. Som ligger her av bårene her. Ja. Men jeg vet ikke hva det hjertet noen. Jo, men vi må kunne lese det i en bok. Helt du ikke hva det hjertet noen? Her vet ikke hjertet noen. Gjør så vel. Jeg vet altså sånn at jeg kan ångan bedre vin heva enn sannløgene. Da jeg sier sannløgene, så må jeg sannløgene, så som god til vurstmæren, så som man stendig skriver av i Guds ord. Hvis jeg vet sannløgene om et ting, så må jeg være trofastere med det sannløgene noen. Det for meg at være trofastere med det gode, og med det heilige andan, som i Johannes evangeliet øyder sannløgans ande. Bøten mine, skriver Johannes, 1. Johannes brev, jeg vil ånka større glede enn at høyre, enn at høyre at bøten mine genga fram i sannløgane. Genga fram i sannløgane. Ja. Det det som det bare noe som det bor bare i meg, jeg kan ikke gjøre vittig, altså. Altså, jeg kan være gode folk, og det jeg, men det kommer ånden og i middelen med og sannløgene. Ånden. Og det det som alltid viser seg å være tilfellet, at folk kommer sniglande inn i løyvetjøynen og vilja komme i middelen øyne og sannløgene. Til man sier atter og atter og atter. Og alltid det i kærløgans navn. De halda seg av rett til å si at her til og dominere det. Og så du ikke nå elskende til at du sier opp i heilige ting og ditt og datten. Nei. Det akkurat her det at jeg må elska sannløgene mer enn kjenslene til folk. Kjenslene til folk. Kjenslene til folk, der skulle nok komme på plass ta de virkjenne sannløgene. Og hvis du hvordan mye taler sannløgene, og hvordan større mån det sannløgene som sier, ja, det må du selv etterhitja. Det må du selv innsutja og kanna.
Det nu så? Og som ta i tåse om ting, ja, så det sånn at de tingene som tåse om, de har vi finnes jeg rundt og se, og kommet til sannføring at dette sannløgjen. Og ta jeg kommet her til, dette sannløgjen, så det sannløgjen. Fyrir mer, og jeg taler han som sannløgjen, og til ikke nøye for noe liknende, altså. Til ikke, ja, det var, da får man ikke låre, eller klippe av, og runde av og sånt. Nei, det det. Ta i Guds ord sida pura klart, så det det. Og så viser det seg tema for avvinner, eller folk rymmer fra øynene bakke ut på forskjellige måter. Og så det til at alt i åren til hender, så setter det øynene og til forleienhøyt, eller til ring og støv, at altså, du ikke ordan, du elsker ikke okkon, du rævlig med over, du øndur, alt ut til, alt ut til. Og som det særlig etter her vi om Bibelna. Altså man vil forklare det 1000 ferier, og det var hørst, og det var lust etter innsløven til øynene i åravus, det vita alt. Om det at det finnes tver bibler. Annor fra Alexandria, og hin fra Antiochia i Syria, og Byzantium i Grekalandet. Ja. Og så det somme ting også i King James som størst vittna i kanskje ut i gamle latinske biblene, Åren Vulgate. Du har sterska vittnesbord om først i Hans 5 og her til dømes, og en større gruppe av edle gamle handrit, eller som genga lengt etter, du varst det. Og i handriten tja valdensaren, her har du også det her. Og i øren gamle tøyingen av førstehånds tøyingen fra griskon, til gamle gotiske, Peshitta, til syriske, jeg halte en syrisk, og en som heter Peshitta, og forskjellige det varst det. King James tøyerne får ikke bæra etter griskon handriten, men ødlun gamle trofast vittnen. Til korrupsjon gikk østene fyrir seg i gresk ortodoxe kyrkjene. Helt lengt atter i 370, her var en 30 år her som ariarer tog iver greske kyrkjene. Ariarer, som nok av Jesus Kristi goddomlega, tar kommet til, og tar slakt av til sånne kristne, og tog først i Hans 5 ut. Men så var en som kom og varde det, mot endan av sitt tøyen her, Gregorius av Nazianzus, eller Nazianzus. Ja. Og han vann. Han sannførte falske. Han vann et trætomål, en debatt, og han vann. Og herfra kommer et åretak som heter Gregorius umøte heimenon. Gregorius umøte heimenon. Han vann, og han var ønsomadler umøte under rikva månen du vorst, men han sannførte, han pregva i det. Et av værskrift. Han pregva i det. Vi kopion, røynen kopion som han hei. Ja. Ja. Og så det til at jeg verger til vi munne løyve, og vet at jeg har rett. Og her ikke vinnerlig høylagt. Altså, ingen personer bedre vinner som enn sannløgjen kjolver. Ingen personer av tvøymebøynen av hjørne bedre vinner som eller vil elske over fram om Bibelene.
King James Bibeln. Ungen. Altså, ungen. Hadde flyr av til atlon, hvis det kommer middelen med, og King James Bibeln, så flyr hadde av til. Og hiver det ut. Og det er ikke tog at korrupter, eller bytter, eller under, eller noe som helst. Det er tog at det må bare være så. Det må bare være så. Det er for å verge det som mer karst. Og tog det så at jeg kan bare hava folk nærmere, ordentlig nærmere, som vita det samme, sutja det samme, bodja seg for det samme, til nek som sutja det, og som vita det, og det kommer opp for dem, men så vil jeg ikke betale prisen. Tog, kristendommen i Färjön, han har tidsi inn tver korrupta bibler. Bibelen til Dahl, Bibelen til Victor, og alt byggt opp vi tog, det har sitter vi tog i håndene nå i 30 år, 40 år. Og det forstand jeg vel, at det slipper det ikke. Eller, det slipper tog ikke til oss da. Men ta i god og kalla meg at tog jeg King James. Og visste meg da åren, hettet han ratta, hettet han sanna, ekta av Bibelen. Og her ser jeg ikke. Jeg har ikke haft gjørst det her arbeid hvis det var bare nesten det samme, men jeg sa at det her, det tål nesten ikke sammenbord. Og det er ikke bare King James, det er også ikke Luthers av Bibel, den gamle danska, den gamle uslenska, og alle det gamle, alle reformasjonsbibelene. Hvor er teksttypo, og sannførder vi alle min hjärsta, at det er Guds bibel, og til Alexandriske kopien i her nede, 44, det er all korrupsjoner, alt som det er. Korrupsjoner, som det har tidsi og råst opp, og gjørs til en standard tekst for alle bibeltøying om alle heimen. Og i det det så, at det noe etableret kyrkja, og en bibeltøying skal ganga fyrir seg, og en nevnt kommer her, og til jo prester, og alt ditt og datten, så det til at du nesten slipper ikke at tøya textus receptus. Du slipper ikke at tøya tar den teksten her. Tøya tar teksten her som iverordna om allan heim, gautykner, og blastempler av såkalla myndeløygon som ikke råkner som nekra myndeløygon, men som folk i høver råkner som myndeløygon. Ja, det Nessel-teksteren. Nessel, OBS, teksteren som bispet vårt. Det Josef Kittel, Gamla testamentet, og kritiske teksteren til Vestgård og Horst, grunnleggjande. Så han rørter og tar av rørst og greit nå i 100 år, men det grunnleggjande til. Det ikke en røyner rattur tekster. Nei, alldøyles ikke. Og jeg har tøyt King James bare akkurat som King James og jeg vet at det rett? Ja, jeg vet det rett. Min egen eier har vært 16 for det Nye testamentet og 11 for det gamle. Mitt hjerte lyder av det, så jeg vet det. Og her stand jeg. Og så det til det tok kanskje veldig ordan, tror han kan fellesskap nekran. Jeg har fellesskap vi Guds år. Jeg har fellesskap vi Gud feir, Guds son, Gud høylig andan. Og jeg har fellesskap vi folk og tjokk nett i oss. Jeg skriver til imisk, og jeg skriver atter. Og jeg skyper vi anker, tar som prenta og sånn. Og så kjenner man anker folk hist og pist, vårt. Men etter hånden kom her til at man lyder seg av Per Paul. Jeg behøver ikke. Folk stinker under ryggen når man var det. Folk som man helt stod av sine sjuju, knappelig så det fullkomlig med det. Nå.
Så det bara så. Så det bara ivsteg. Ja. Du min trygg, hon byggt av, varst du, jeg bygger ikke av alexandriska bibler. Det var omgang det gjør. Min trygg var byggt av Guds års klett Guds års. Trygg min byggt av klett Guds års. Og til alle lærespurningar er det avgjørd ut fra Bibelen. Alle lærespurningar. Jeg skal ikke om Viktor sa Jesus. Jeg skal ikke om han som i Mika 5:8 hever en oppruna, og i året tok han 8:22 var skaptur. Så det stender god skapt han som sitt første versk. Og i forhånd. Det skal jeg ikke om. Jeg skal ikke om Viktor sa Jesus. Han kan øye han. Vi tar jo ikke samme Jesus. Og det finner vi slett ikke øye, altså. Finner vi ikke øye sånn her. Og i hans bibel her er det så at en hver andre som ikke vil kjenne, en hver andre som vil kjenne seg Jesus er fra gode. Men i King James er det en hver andre som ikke vil kjenne seg at Jesus Kristus er kommet i kjøttene. Det mangler i Bibelen til Victor. Det finner vi ikke i. Og en hver andre som vil kjenne seg at Jesus Kristus er kommet i kjøttene er fra gode. Først er hans 4:4. Og King James stender akkurat samme oralja og tverferer, begge jottande og noktande. Og i Bibelen til Dahl og Victor er det bare noktande og ikke jottande alltid. Jeg halder av sånn her. Om at det her. Det finner vi slett jo i. Og hatt det bare en brøkparter av tingene. Og en brøkparter av tingene. Ja. Nå, det kan ikke godtekka. Jeg fer ikke godtekka der. Og hei er godtekka det, så hei er givet det signalet at vårt kvart, nå, at det er ikke farlig. Jo, at det er vurst. At det er ikke noe bagatell. At det er grundarleie. Grundarleie som er skalver i ordan. Og det er det. Jeg har Guds ord, Guds røyna ord. 100%. Til glede for. Til jeg gleder for en nekka anna å gjøre den. Anki anna kan samarberes vidt det. Anki anna kommer nær namen av det. Anki kommer, her anki som kappast. Anki som kappast. Halleluja. Ja. Ja. Og på alla måter har vi det sånn at sånn som jeg kjenner god til å løyte med, sånn som er vaksen og bonaver, og det som god til å give mer at tjene honom vi, heimasøyna, innsløyene, ditten og datten, alt det som er åpna, det som jeg har kjent god til å fyllt med ved kraft til å gjøre og alt det til, og jeg så ikke til bruk for det, til nejut, avværingar, rattløyngar, og at avduka falsklærer, og her, ikke bare avduka falsklærer, men så sier jeg hva den rette læreren er. Læreren hever holdt rævlig enn jeg var sida. Holdt rævlig enn jeg var sida. Det er ikke bare opplevelser som vi lever på. Det er fløt, det er luft. Nå til lærer. Læreren skal være rødt. Og her er det, jeg har gjort holdt negg på sjurtøy. Og det er ting som er sutt i Guds åri, og det er ting som jeg har pregva. Det er ikke bare påstander, det er ikke bare trattnavur. Jeg fer djupt inn i det, og pregva det, og vise det ut fra Guds åri hver det er. Og ta jeg har gjort det her, og æren er gingen, og jeg ting som jeg har pregva, og steg vi, og tala om, Til dømes mansens plass i vikonene. Bare til dømes. Du vet, tja mer at nekran til i løyven er bakka atter fra tøy, og slæka ut, og sett korsklister for munnen, og kan nevnta atter for friskild, til å være
det är ja, det får inte med till. Det är som honkt med självan. Det är som skår tungen av mig. Ikke er tungen av meg. Og det er ikke min fretje påstander. Det stender i Guds åre. Fer, atna fer, og alt samfunnet tåler ikke å høre det. Så føler jeg til akkurat mot plass. Jeg kommer akkurat inn her og sier, hette det som Guds åre sier, og så prekker vi det ved 25 innsløven, og så kunne de høre det, og så kunne de äta det opp og drekke til deres legg. Så Moses gjør det til han kom ned av fjallen, han målte gullkalven, og han fikk det å drekke det opp. Ja, lukka som slitt opp etter til henne. Alt er fall. Det er ligner som det livet etter. Og jeg vet at innast inne dette kærløyge jeg gjør det her. Altså innast inne, altså det er kærløyge jeg gjør det her. Men folk skiljer det ikke. Og så vet jeg til at alle sjukdoms jeg kjenner, og i samfunnet, hvert tjonale og hvert heim som ikke i orden, jeg vet hva det er. Ja, det tror jeg tingene er avspåret grunnleggende. Det er grunnleggende for en avspårende. Og så må de pjøsses på, folk må til tjonabans rastøvn, annakvart år, og ditt og datten, og rådgjeving. For i 100 år siden var det som et rådgjeving, og ingen skiltest. De setter seg ned ved kaksbordet ved hver sånne temone, og auto en drøyl. Og satt det som sies måtte, og prate av løyte, og det var det. Tingen skulle bare teka som det var. Hvis vi var gift, så var vi gift. Det var ikke snakk om. Og det her er folk, og folk finner ikke kokk i høtte. Folk held det at det var rettelig skiljast. Jeg hukte i kjørskvalget etter en iransk tro på det. Han hei iranska kon, det hadde bare vært muslim, så var det blitt kristen, og det var ekkelig brennande, men så flyttet det til Amerika. Eller konan var nok oppvaksen i Amerika. Jeg hadde ikke han vær, jeg vet ikke. Men han bor så i Amerika også, men så ferer oss det rekkelig til Iran, ja, det var Iran. Og hvis mer var ekkelig brennande, og konan også, det er 82 bøten, det var første 30 av noen. Så, og atlasene her som det kom, her som vetting, og de stående fullt av undergrunnskirkjon og sånn noe. Men så ble det så farlig, så må det røyme etter til Amerika, men så fer det anker det iver her. Jeg minns ikke hvordan det er. Adib eller et eller annet. Og så hendte det for han ble tidsen, og kort til fangsel. Og så han fangsel i 3,5 år. Og det farligste og ringeste fangsel i Iran. Konan så hon bor i Amerika, og jeg så ikke forskjellige vidtaler vi henne, og det lukta så feministisk. Alt kyrkjen er hvordan feministiske Jezabels helvete som han gjør det var. Så det bare barst ut. Ivetikner av Jezabels anta. Mennene var voidger. Det var lukka som kvinnopiss, kvinnodominansur, hver er det øyneste man gjør. Og så sa jeg det også hvordan utrolig verslig enn da konan ble. Så bare mer verslig ut. Som det er i Vesterhøymen, du vet. Alt ganger ut på bare ser ikke godt ut. Det er alt. Alt skinn. Det er alt bare hovbøyn, og du vet.
Måla, du vet, bara smila alla tøyna. Skudbutt. Det som ordentlig fikk meg å spudja, det var det at hos mæveren kom, han ble til endans sleppt og leiser ur fangstelen. Akkurat nå hent i januar. Og han kommer ivra til Amerika. Han er i isolasjon for han nesten blir svekker. Altså, vi er noen rævliga viffer. Det var vanligt i fångsten att det blev boka i sort. Man sa att att han var hoven i ansiktet och sådana. Han kommer så till Amerika. Han har bara varit några få dagar. Vad händer? Konan säger ber om skilsmässa. Om skilsmässa. Og hon sier också om det att det är akkurat vi. För akkurat vi, han må få hjälp för akkurat det är också som han strust vi alltså liv. Jag vet akkurat vad det är. Jag vet vad det är. Jag ska bara skojta på det. Jag känner folk. Jag vet akkurat vad det är. Vet vad det är? Men är det lite synder ilsundur. Och så har han varit väck så långt. Och så kommer han hem. Og han märker til at konan han prøver konen av en undergiven han, hun hans kona, eller hun bliven en opppumpa heks, en feminist om en hals. Og så han kanskje, det var veldig kanskje sammenlignet 2 dager, så han falt akkurat herløyga i henne, av underdjevelig. Konan øyre djevels under sin mann. Og hun var en opppumpa heks, hon har varit en rättssackad häx. Garantera. Och han har boldrat när han bor, han har ullt efter henne, att han ska på en dans som är ordentlig. Kom hatta fram, kom hatta upp och in nattur. Nej. Det är färdigt bara om man till rutschum boy, be om skilsmässa. Fotlo fan honom. Fotlo i satan. Här halte är 100% för mannen. 100%. Hvis konan ikke ordentlig, hvis konan ikke undergiven honom, så har han allan rätt till att boldra nävan i borre. Och i lättra, hon skall känna sig plås. Det har han allan rätt till. Och det förständer ungen. Tog han anden som en skål över in, att det är en antikristlig ande, det er en humanistisk ande, som nok av Guds år, gonger imot Guds år. Og røyner å kastrera mannen, at da finner vi aldri ui. Omgant ui. Så har vi sagt det enda før.